Jeg har jobbet her på avdelingen som jordmor i 8 år, og elsker jobben min. Her hos oss møter vi veldig mange forskjellige par som skal gjennom det største og viktigste i livet. Vi er her for å gi dem en god opplevelse og hjelpe dem trygt gjennom fødsel og barseltid. Vi har mange fokusgrupper som jobber med blant annet knestående setefødsler, suturering. Vi har en ABC-fødestue hvor vi jobber for det normale. Og du vil kunne utvikle deg som jordmor her hos oss. Det som er fint med å jobbe her på sykehuset i Drammen som jordmor, det er at du er en del av et kollegialt fellesskap der vi ivaretar hverandre. Det er stor takhøyde, og det er mulighet til å være ny, og det er mulighet til å stille spørsmål, og vi ivaretar hverandre. Jeg trives veldig godt på avdelingen. Vi har mye humor, mye latter. Vi tilbringer mye tid sammen, og vi deler gleder og sorger. Og jeg opplever at jeg har veldig god støtte av kollegaene jeg har rundt meg. Og så har vi veldig flotte ledere. Her er det et godt miljø, og jeg håper at du vil søke på jobb hos oss.